Ja, velkommen tilbake til Familiekirkens YouTube-kanal. Og du, når du ser på dette, så er det søndag. Og vi har jo da ikke muligheter til å gå i kirker og gudstjenester i dag. Men så fint å være i denne fantastiske katedralen, Guds natur. Og jeg skal... I dag så har jeg lyst til å dele litt fra Guds ord, fra salme 23. Og det er en veldig oppmuntrende salme, og den passer jo i vår tid. Vi har jo litt spesielle tider. Norge og verden ser litt annerledes ut nå enn de gjorde bare for en uke siden. Og det kan jo skape både uro og frykt, og vi sitter i hver vår hjem, men så er det så godt å vite at vi allikevel kan være sammen som Guds familie. Vi ber til samme far, og vi vet at vi ber for hverandre, og vi kan ha fellesskap. Og det som jeg har lyst til å dele med deg i dag fra denne salmen, det er jo alle disse fine tingene som David skriver om. David, han var jo en hyrde selv. Han passet på sauene, og så begynner salmen med dette. Herren er min hyrde, jeg mangler ingenting. Og som hyrde så visste han at hans jobb var å passe på sauene fra bjørn, udyr, farer. Og han skulle lede sauene til steder hvor det var god mat, og han skulle gi dem trygghet, og at disse sauene visste at hyrden var der for dem. Og sånn kan det være for oss også. Vi kan få lov til å vite det, at vi har hyrden Jesus med oss. Og denne salmen begynner jo sånn, Herren er min hyrde. Det betyr jo at vi faktisk kan ta et personlig valg og gi vårt liv til Jesus, og så blir han min hyrde. Han blir den som passer på oss, han blir den som leder oss og som hjelper oss. Det første punktet som vi kommer inn på da, etter at Herren er min hyrde, jeg mangler ingenting, det er dette med at han leder meg til å la meg ligge faktisk i grønne enger. Og jeg tenker at grønne enger, det representerer dette med livsglede. Dette med fruktbarhet, et sted hvor det er grønt, det er vekst, det er positivt, det er glede. Og når han leder oss og lar oss ligge i grønne enger, så er dette noe som faktisk er hyrden Jesus sitt mål. Han vil at du skal få oppleve å glede deg. Han vil at du skal få oppleve å bare nyte alt det gode som han har skapt. Og så kommer dette at han leder oss til hvilens vann. Og dette må også kunne bli ledet et sted hvor det finnes hvile, hvor det finnes fred, hvor vi kan få lov til å ha ro, hvor vi vet at det ikke er fare, hvor det ikke er noen som truer oss, fordi hyrden har ledet oss til denne hvileplassen. Og i siste sending så snakket jeg også om dette med å oppleve Guds overnaturlige fred, og det er noe som vi kan oppleve. Så sier denne salmen at han fornyer min sjel og leder meg på rettferdighetsstier. Og noen ganger så er det jo sånn at vi bommer, vi kan gå feil, vi kan virkelig komme inn i et tørt og vanskelig land. Og da er det godt at vi også har en Jesus, en hyrde, som kan fornye oss, kan forfriske oss, også som kan lede oss rett da. For om vi går feil, så er ikke alt håp ute, men hyrden han vil hjelpe oss til å komme inn på det rette stiene, og at vi også kan leve rett og godt, og på en god måte. Og så kan jo da
det skjer at det virkelig røyner på i livet vårt. Og at vi gjennom vanskelige perioder. Det kan være sykdom, det kan være press. Og om jeg enn vandrer i dødsskyggens dal, så er du med meg. Han er med oss. Ikke sikkert vi føler det bra. Det kan hende at ting ser veldig, veldig vanskelig ut. Men bare å vite det at han er der. Han vil føre oss gjennom. Han leder oss. Og så kommer dette overraskelsesmomentet da. Er du glad i overraskelser? Altså, han dekker bord for meg. Like foran mine fienders øyne. Og fiender, det representerer jo også vanskeligheter. Og ja, vi vet jo livet kan ha litt av hvert av det. Men midt i det skal vi oppleve at han dekker bord for oss. Det vil si at han sier, sett deg ned, spis. Nå har jeg laget en godt måltid mat til deg. Nå skal du få lov til å kose og nyte deg. Og så skal jeg ta meg av alle disse fiendene. Og jeg husker en gang som vi bodde i Østfold, og det er noen år siden, og barna var små, og da hadde vi det litt vanskelig økonomisk, og det var helt på slutten av måneden, og jeg skulle ut i butikken og handle mat for helga, og jeg visste at jeg hadde jo nesten ingenting å handle for. Så jeg gikk jo der og så på butikkhyllene og regnet i hodet mitt, liksom, har jeg råd til det, eller har jeg råd til det? Kanskje jeg må droppe godteri og alt det der. Og så kommer jeg til kassa, og så sier han som sitter i kassa det at ja, men Terje, skal du ikke ha noe mer? Og da ble jeg nesten irritert, fordi jeg liksom hadde regnet og akkurat hva jeg hadde råd til. Men så sa han det at ja, men du kan ta mye mer, for her har det vært noen som har betalt for deg. Så du kan ta vare for 1000 kroner, og alt er ferdig betalt. Og vi var kanskje ikke i dødsskyggens dal, men vi var definitivt i en dal. Og da opplevde vi det at vi fikk en sånn overraskelse fra himmelen, en himmelsk overraskelse. Og sånn kan vi også forvente når vi har en hyrde som Jesus. Og til slutt så sier denne salmen, bare godhet og miskunnighet skal etterjage meg. Og det betyr jo ikke at alt er lett, det betyr ikke at alt er uten problemer. Men det betyr at vi kan vite at vi har en Gud på vår side som jager etter oss for å gjøre godhet mot oss. Som jager etter oss for å gi oss nåde. Vi trenger ikke å trygle om nåde og lure på om vi får det, men han jager etter oss med det. Og med dette så ønsker jeg deg en riktig god søndag og en god uke som kommer. Og Guds fred være med deg. Til slutt så vil jeg be en bønn. Kjære Jesus, takk for at du er god. Takk for at du er vår hyrde. Takk deg for at du er en hyrde for oss også i denne situasjonen, når landet er i krise. Og jeg ber deg, Jesus, at du skal være hos hver enkelt, og du skal få lov til å la dem oppleve det at du virkelig er der for dem, og du er hyrde for dem. Og jeg takker deg, Jesus, for at vi kan få lov til å legge alt i dine hender og stole på deg. I Jesu navn. Amen. Ok, ha det godt!